Hallo folkens, da skal vi finne buas nokkpunkt. Og vi skal binde nokkpunkter på strengen, i tillegg til å montere ei D-løkke. Det er veldig mange som bare skyter med løkke uten nokkpunkter, men jeg liker sikkerheten som det gir å ha nokkpunkt i tillegg. Særlig for oss som går på buejakt. Hvis jeg er i Danmark eller et eller annet sånn, jeg skulle være uheldig å ryke ei løkke, så er det veldig godt å ha de nokkpunktene som sier med henne pila skal hen, så at jeg kan bare binde en ny løkke og gjøre noen kjappe testskott ut på blinken og være i gang igjen. Uten noe større tuning og herjing enn det. Så da går vi i gang. Når en skal finne buas nokkpunkt, så er det en del verktøy en kan bruke. Nå er jo jeg heldig å ha bua fastmontert i en sånn buestikke som dette. Det er et fantastisk hjelpemiddel hvis en setter opp litt av den buer. Men det er klart, har en ei bue som en kanskje skifter streng på annethvert år, så er det kanskje ikke helt verdt det. Men når jeg har denne her sånn, så kan jeg bruke disse kjekke hjelpemidlene her sånn, som rett og slett er et vatersystem. Et vater på pila, og et vater på bua, eller på strengen. Da tilter jeg bua først så en kommer i vater, og så skyver jeg på nokkpunktet, så det kommer i vater, og så pila kommer i vater. På de aller fleste buer i dag, som vi skyter med release, og nesten aldri noen fingerskyting eller sånn som det, så skal nokkpunktet være stort sett 90 grader ut fra strengen, så pila står rett ut. I noen tilfeller så ender den opp med at det blir en smule høyere enn det, og det er greit. Men i hvert fall utgangspunktet mitt, pila 90 grader ut fra strengen, og gjennom bergerholdet, så jeg kan gå ned på siden her sånn her, og ser pila gå gjennom enten midten eller øvre halvdel av bergerholdet. Da har jeg et godt utgangspunkt for nokkpunkt og pilhylle. Når jeg har funnet disse her punktene her sånn, så tar jeg en hvit tusj, og bare setter et merke, og helst over og under nokken. Jeg kan holde med å sette bare over her, og da passer jeg på å få det merket helt inn på nokken. Og det er viktig, og grunnen til det får vi se om et lite øyeblikk. Sånn, da har jeg snudd litt på bua. Som sagt så liker jeg å binde nokkpunkt av tråd, i tillegg til å ha løkke. Nå for å få en sammenheng på dette her sånn, så dette er oppover mot øvre kammen, og dette her er nedover. Jeg satt 2 hvite merker, der som jeg fant ut at nokkpunktet mitt skulle være. Da liker jeg å sette på en nokk imellom de merkene, og at jeg har noe fastere å forholde meg til. Skyver litt på den så jeg blir fornøyd med plasseringen. Sånn. BCY har en tråd som de kaller Knock and Peep Tying Thread. Jeg synes den er veldig tjukk til å binde pip med, men til nokkpunkt så er den i grunnen helt grei. Da trenger den ikke så forferdelig mange knuter eller noen ting. Når den binder nokkpunkt så er det vanlig å ha litt færre knuter over enn under. Og det har med trykk på strengen og hender du trekker ifra, og rett og slett gi mest mulig rett trekk bakover da, slik at den ikke trekker ujevnt på knutene, men får et så jevnt og rett trekk som mulig. Ja, djup fysikk inn i spillet her sånn, men det er i hvert fall helt vanlig å ha flere knuter under enn over. Det ser en også når en trekker opp bua, at da er en mye mer i midten av løkka. Når en skal lage et nokkpunkt, og dette er en veldig uvant stilling for meg å stå i, for jeg må ta høyde for kameraer og sånne ting. Jeg bruker å stå på andre siden av bua også. Da er det sånn at nokkpunktet skal ikke være helt pint inn på nokken, men jeg bruker å binde det ganske nære, for gjennom de første skåta, og når en skyter inn strengen, så vi også nokkpunktet skyver seg til, sånn at du får akkurat den perfekte avstanden. Så jeg tillater meg å binde det ganske nær, men med en liten glipe imellom. Det har jeg aldri hatt noe problemer med, i hvert fall. Nå er det jo stort sett jaktrettet skyting jeg driver med, og det har funket mer enn godt nok for meg. Jeg starter med å lage en kjerringknute, som er litt nøye med å plassere, og så strammer jeg den til. Da har jeg 2 tråder her sånn, en som peker skrått oppover, en som peker skrått nedover. Så da
tar jeg den som peker skrått oppover. Tar begge to under strengen. Den som peker skrått oppover tar det på oversida. Og så lager jeg en ny kjerringknute. Slik som det her. Og drar til. Og så har vi en som peker skrått oppover, en som peker skrått nedover. Så gjør vi det samme en gang til. Med så tjukk tråd som dette her sånn, så er 3 nok for meg på oversida. Så jeg avslutter den her. Nå gjør jeg ikke noe særlig med denne tråden her sånn før jeg kan ta noen etterpå sviden. Men det kan være greit i hvert fall å få av de verste endene, sånn at den ikke står med masse ting i veien for seg her sånn. Sånn, forsiktig med kniv og buestreng. Da skal vi ta en liten stump til med tråd, og så skal vi lage, ja, jeg tror vi har 5 knuter under det. Lager kjerringknute på kjerringknute nedover. En over. Lager en ny kjerringknute under. Og det ser en når en gjør dette riktig, at det blir et litt sånn stilig mønster på søringa da. Men ikke vanskelig. Denne knuta her sånn er jo veldig vanlig å bruke til å binde inn pipsikter. Jeg for min del gjør det på 2 litt andre måter. Det kommer vi tilbake til senere. Nå har vi 3 knuter her. Det er de mange som vi har på oversida. Beklager hvis det er mye hender i veien her sånn, men jeg skal få det til her. Sånn, og så er det siste knute. Sånn, fin og teit knute der sånn. 3 over 5 måneder. Nå skal jeg svi endene her sånn. Når vi svir i nærheten av buestreng, alltid ovenfra. Kjempeviktig, så du ikke svir buestrengen ved å komme inn under eller fra siden. Siden kan en tillate seg hvis en er veldig, veldig forsiktig. Men ovenfra er det aller beste, så vri strengen litt. Og så vidt du er borti, og drep han før han kommer ned på. Så tar jeg en ny flamme, og bare så vidt jøsser borti for å rett og slett legge ned de fibra som reiste seg når jeg stopper flammen her da. Så gjør vi det samme på neste. Sånn. Da er de knockpunktene klare. Da er det Løkka sin tur. Den er rett og slett, ja, en liten trådstump som dette. Det er ikke tilfeldig hvordan tråd jeg bruker dette. Jeg bruker faktisk løkkemateriale til det. Det er materiale som er veldig sterkt, og som er laget for å holde godt i denne knuta her, som blant annet, og som er laget for å tåle i hvert fall flere hundre til et par tusen slipp med en release. Jeg kjøper dette materialet her sånn på 30 meters spoler, men du får jo kjøpt det på sånn meterspakninger eller noe sånt som det. Dette er jo nå bare kuttet på en lengde som jeg synes er grei. Jeg har ikke helt antall centimeter i hodet, jeg har det bare merket på benken min, men det må enhver finne ut. Det er noen som velger å knytte løkka og så justere lengda og så kappe, men jeg føler ikke at jeg får knuta til å sitte så fast da. Men det er sikkert bare overtro fra min side. I hvert fall, for å få denne knuta til å henge nå, så er vi nødt til å smelte noen knapper på enden. Så det jeg gjør da, at jeg tar siden på lighteren og rufser opp enden på tråden. Så får jeg en sånn liten paraply nesten. Jeg kommer inn med lighteren. Smelter helt forsiktig. Og trykker den mot siden av lighteren. Slik at jeg får en knapp. Da skal den være ganske kraftig. Det skal ikke være noen sånne tynne partier på den, for da kan den gleppe i knuta. Nå er dette materialet her forhåndstrekt, men jeg strekker bare strømpa på tråden litt, bare sånn at jeg ikke får noe slakk noen vei. Det er et flettet tau dette med strømpa i kjerne, så da har vi i hvert fall gjort det. Så rufser jeg til på den andre siden, lighter, og så inn på sånn. Igjen så er det en fordel å bare så vidt borti med lighteren. Det er for å rett og slett bare polere overflata litt, så at den ikke ligger og gnisser med spisse kanter og sånn. Nå minner jeg om at det her er oppover på bua, og det her er nedover. Når
Når vi skal lage denne løkka, så er det veldig viktig å tenke på om dette er en høyrehendt eller venstrehendt bue. Start med tråden ned på høyre side på toppen, altså på den øverste knuta ned på høyre side på høyrehendt bue. Så jeg går ned, kommer opp bak. Da har jeg laget en, det er krysset sånn som dette. Så tar jeg den som jeg dro gjennom. Så fortsetter jeg over. Jeg har også krysset sånn. Går over. Og så gjennom på denne siden. Her er det også noen som lager et halvstikk, sånn at trådene kommer ut på hver sin side, og det er vel stort sett fullt smak og behag. Jeg har sett i hvert fall en del av bueprodusentene som lager ferdigoppsatte pakker på fabrikkene, gjør det jo på denne måten. Hvilken av måten han gjør det på er vel egentlig ikke så forferdelig viktig. Nå er det i hvert fall en knute på plass der. Da skal denne ned på andre siden av strengen. Og så blir det jo egentlig bare til at vi gjør akkurat det samme, eller akkurat det motsatte blir det vel her nede da. Går ned, sånn her. Kommer inn på innsiden av løkka, gjennom her med andre ord. Strammer til litt, sånn at jeg har litt å jobbe med. Og så går jeg ned, bak strengen, og så gjennom den lille løkka jeg laget igjen. Da har vi to helt motsatte knuter her. Nå må dette strammes til. Og det finnes mange måter du kan gjøre det på. Du kan ta en tynnkjeftet tang inn her og trekke kjevene ifra hverandre. Men det finnes jo selvsagt noe spesialverktøy her også. Og igjen, dette her er en ting som er lur å ha. Det er rett og slett en løkketang, da, så er det en tang som er beregnet på å lage den løkka. Så her er det 3 små fingre som ligger mot strengen. Og så er det en som, når jeg klipper tanga sammen, så strekker den ut løkka. Så det jeg gjør da, jeg går bare inn i løkka, opp på strengen. Hvis en har laget veldig mange knuter på nokkpunkter, så kan dette bli litt trangt, og da må en bruke en vanlig tang alligevel. Men så trekker den bare til. Nå nevnte jeg ikke så veldig mye rundt dette med størrelse på løkka, men grunnprinsippet er at nokken skal passe inn, ha litt rom over seg og under seg, for når vi trekker opp bua, så vil det bli en vinkel på strengen her. Når nokken er i, så skal du også ha god plass til releasen din. Og du skal kunne vri litt på løkka uten at den kommer bort i noe. Da har vi satt på et perfekt løkke. Da kan resten av arbeidet starte.